Visste du at nesten halvparten av boligbrannene skyldes elektrisitet? Det er størst fare for brann i husholdningsapparater som trekker mye strøm. For eksempel komfyr, tørketrommel og vaskemaskin. Hjemmet ditt blir mer brannsikkert hvis du følger disse enkle rådene. Ikke lag mat på komfyren når du er trøtt eller beruset. Vaskemaskin og tørketrommel skal ikke stå på når du sover eller er borte. Skjøteledninger må ikke brukes på utstyr som trekker mer enn 1000 watt. Kjenn på stikkontakten innimellom. Hvis de er veldig varme, brune eller lukter svidd, må du kontakte en elektriker. En PC har ingen plass i senga. Der kan den bli så varm at den starter en brann. Ikke lad PC, telefon eller annen småelektronikk om natta. Hvis det likevel oppstår en brann, må du sørge for at røykvarsler, brannslokker og rømningsveier er i orden.